President. Det finnes per i dag ikke noen nasjonal statistikk som belyser hvor mange pasienter som benytter seg av fritt sykehusvalg. Heller ikke helseforetakene har oversikt over dette. Pasienter kan bli behandlet på ulike sykehus innenfor ett regionalt helseforetak uten at man vet om det er pasientens eget valg eller en konsekvens av en funksjonsfordeling mellom sykehus. Hva vil statsråden gjøre for å legge bedre til rette for reelt fritt sykehusvalg og gi Stortinget bedre grunnlag for å vurdere kvaliteten på ordningen? Statsråd Høie. President, retten til fritt sykehusvalg er en viktig pasientrettighet som ble innført, eller som ble lagt til rette for av Bondevik I-regjeringen etter en budsjettavtale blant annet med Høyre. Dette har vært en viktig rettighet som mange pasienter har benyttet seg av. Ordningen ble utvidet og omfattet av private sykehus ved Bondeviks andre regjering, og senere ordningen utvidet også det gjelder rus og psykisk helse. Pasientene kan velge behandlingssted, men ikke behandlingsnivå. Helseforetakenes funksjonsfordeling kan altså påvirke hvilke institusjoner innenfor helseforetaket pasienten kan velge imellom. Det er riktig at vi ikke har en nasjonal statistikk som belyser hvor mange pasienter som benytter seg av fritt sykehusvalg. En SINTEF-undersøkelse viser at ordningen i 2003 ble benyttet av 47 000 sykehuskontakter, og det vil si rundt 1,6% av alle planlagte sykehuskontakter. Riksrevisjonen gjennomførte i 2011 en utvalgsundersøkelse i forbindelse med en gjennomgang av ordningen fritt sykehusvalg. Undersøkelsen avdekker at ca. 15% av utvalgspasientene benytter fritt sykehusvalg. Behandlingstypene som er valgt til undersøkelsen tilsier at andelen brukere er blitt høyere enn om behandlingstypene ble tilfeldig valgt. Riksrevisjonen gjorde en bred gjennomgang av ordningen med fritt sykehusvalg som ble diskutert i Stortinget i 2012. Sykehus og fastleger har plikt til å informere pasienten om ordningen. Bruken av informasjonstjenesten Fritt sykehusvalg har økt de siste årene. I 2013 ble innholdet på nettsiden oppdatert og utvidet. Antall behandlinger og undersøkelser på siden er økt, og ventetiden er blitt mer presise. Volumtall publiseres for ca. 100 undersøkelser. Denne regjeringen har som mål å gjennomføre flere kvalitetsmålinger. Et mål av dette skal gi pasientene enda bedre mulighet til å velge sykehus, ikke bare utifra ventetid, men også utifra kvalitet. Fritt sykehusvalg er en viktig pasientrettighet som har potensial til å brukes enda mer. Det viktigste tiltaket for å øke bruken av ordningen er at pasienten får god informasjon om ordningen og om hva de kan velge. Informasjonstjenesten for fritt sykehusvalg har gjort viktige grep for å bedre dette i 2013, og ordningen er under stadig utvikling. Representanten Kjenseth til oppfølging. Takk for svaret, president. Når det gjelder den kartleggingen som Riksrevisjonen gjorde i 2011, så vil jeg gå litt nærmere inn på den, for den viste jo at, som du sier, at ca. 15% av pasientene benytter ordningen med fritt sykehusvalg. Man kan jo si at det er en god start, men potensialet er jo betydelig større. Det som bekymrer er jo at det er Riksrevisjonen som foretar en sånn undersøkelse på vegne av pasientene, og at helsemyndighetene ser ut til å mangle da en kontinuerlig informasjon om ordningen fritt sykehusvalg, og at det er betydelige mangler i statistikkføringen også fra helsemyndighetenes side, ikke bare fra sykehusenes side. Så jeg ønsker et oppfølgingsspørsmål, president, om statsråden er tilfreds med at det er Riksrevisjonen og ikke helsemyndighetene som tar de brukerstyrte valgene mest på alvor. Statsråd Høie. President, jeg er ikke helt enig i beskrivelsen av at det er Riksrevisjonen og ikke helsetjenesten som tar denne rettigheten mest på alvor. Jeg tror at det som er det viktigste for pasientene for å bruke denne ordningen, og dette er jo en pasientrettighet, er at ordningen blir best mulig kjent, at fastlegene følger opp den plikten som de har til å informere om ordningen, men ikke minst også at nettsiden frittsykehusvalg.no
er mest mulig oppdatert, inneholder mest mulig oppdatert informasjon om ventetid, men også etter hvert suppleres med mer informasjon om kvalitet som er relevant for pasientene. Så vet vi av erfaringene i helsetjenesten at pasientene er oppmerksom i mange tilfeller om denne rettigheten. For eksempel så var det sånn i Helse Nord at når de ikke hadde Da Vinci-robot for prostataoperasjon, så økte pasientflyttstrømmen fra Helse Nord til andre helseforetak. Så dette er noe som både pasienter og fastleger er bevisst på. Representanten Kjenseth til oppfølging. Jeg takker for det svaret, president. Organiseringen av fritt sykehusvalg er jo et tema for sånn det er i dag, så er de underlagt helsedirektoratet og har egentlig veldig få virkemidler for å både bidra til økt informasjon, men også det å hente inn ventetider viser seg å være ganske krevende, og i mange tilfeller så er det, påstår da pasienten at det er feil ventetider som ligger ute. Venstre ønsker å gjøre fritt sykehusvalg til et eget helseforetak, både for å styrke pasientenes posisjon og valgmulighet, og også for å bidra til å utnytte kapasiteten i helsevesenet bedre. Så jeg ønsker å stille statsråden et spørsmål om organiseringen av fritt sykehusvalg, og noen tanker om forbedringer knyttet til det. Statsråd Høie. Ja, president, det som regjeringen er i gang med er jo å innføre en ytterligere forsterkning av pasientrettighetene gjennom å etablere ordningen fritt behandlingsvalg, som jo også er en del av oppfølgingsavtalen og samarbeidsavtalen mellom regjeringspartiene KrF og Venstre. Da vil jo pasientens mulighet til å velge behandling bli utvidet, og utover de begrensningene som dag er i fritt sykehusvalg, og utover de begrensningene som dag er knyttet til at man må oppleve fristbrudd for å kunne velge andre enn de innenfor det omfanget av avtaler, og de som har avtaler som går inn under ordningen fritt sykehusvalg. Fra 1. januar er også røntgentjenester inn i ordningen, og en jobber jo også med sikte på å få etablert rehabiliteringstjenester inn i ordningen.